Det hadde seg sånn at en gang for lenge siden, lenge før den eldste grana imellom Oulu og Kosamo første gang gløtta over Mollskorpa, da var det en flokk villsvaner som kom fullstendig på avveia. Og det var nok ikke så rart, for nettopp som flokken hadde letta fra nattkjernet sitt for å flyge sydover, bort ifra frost og sne og nordavind, ble det rot i det kolossale maskineriet som styrer stjernene og planetene. Månen stengte for sola. Nordstjerna ramla langt nedover himmelskråninga. Orion fikk beltet sitt avrevet, og Karlsvogna rutsja bremseløs pladdask ned i Svartsjøen. Og svanene, stakkars, de tok fullstendig feil av retninga, nå når fyrlysene ikke visste riktig lei. De havna midt inne i den svære ismarka, nord i mørketida, omtrent der Nordpolen må være. Men først hadde de i minst 50-talls timer hadde under seg et fresende hav som ingen svane i verden våger seg til å lande på. Og som du kan tenke deg, var de temmelig trøtte i vingene sine da de skimta Nordpolskjerne djupt nede under skyene. Men Nordpolskjerne, det var ikke annet enn en diger vanndam på det bulkete isflaket som strekker seg like fra Sibirstranda til snebergene i Alaska. Og just ned på vanndammen dalte de stuptrøtte svanene og sovna nesten øyeblikkelig med hodene gjemt under de myke vingene sine. Mens de nå sov der og drømte om grønne kokospalmer og snille jentunger og store appelsinskoger, så gikk det ikke bedre til enn at hele vanndammen frøs til is. Da svanene våkna, kom de seg ikke løs, uansett hvor mye de flaksa med vingene sine. Og i alle de utrolig mange århundrene som er gått siden da, har svanene hver eneste vinternatt prøvd å flakse seg fri. Når himmelen er skyfri, i mørket som i kveld, da kan vi helt her nede hos oss se de blafrende svingeslagene som lyser over trætoppene, og en utrolig masse gule og røde og grønne fjærpenne som i mørket skriver bønnebrev til vår Herre. Nordlyset, det er lengselen etter å en gang slippe løs.